Jeg bare startet med at jeg begynte å imitere litt hvordan andre kjente skiløpere gikk på ski. Og så tenkte jeg først at dette var bare en morsom ting jeg kunne vise til venner og kompiser. Og så syntes andre at det var interessant også, til og med morsomt, som overrasket meg litt egentlig. Men det fikk meg da til å lage litt fler. Og så har det blitt kanskje en eller to ganger de siste årene at jeg har lagd noe for i samarbeid med noen av mediene. Tror vi bare skal ta en liten titt på det du holder på med. Jeg imiterer andre skiløpere. Ekstrem nisje. Den får liksom hånden inn sånn, og så ender den opp ut der, og så kommer liksom andre skulderen opp samtidig med at den hånden her er, så er det som en halvdelen hånden på stavet. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det, for det er liksom en litt sånn snirklende oppover bakkene. Hun vrir seg av gårde. Det er litt sånn slangete. Slangeaktig. Ja. Utstyret var tungt, skiene var tunge, stavene var tunge. Når du da førte stavene fram, så stoppet de ofte ikke før de da stoppet av seg selv. I forhold til i dag hvor vi stopper de, gjerne ved beina omtrent. Bjørgen er vrien. Den er vanskelig å få til. Først må du ha litt sånn, litt vagging i overkroppen, litt sånn her. Og det må times riktig. Så er det også det at hun sparker fra litt annerledes enn det alle andre gjør. Hun sparker fra med veldig rette bein. Men den foten hun setter ned, den er veldig bøyd. Og en del andre småting som jeg liksom ikke klarer å sette fingeren på. Det er vanskelig å holde balansen. Skikkelig vanskelig, liksom. Du har ingen peiling på hvor du egentlig er balansemessig. Fryktelig vanskelig. Det morsomme er jo at folk kommer bort og sier for eksempel at den imitasjonen av Hjelmse, den! Det er den beste, det er min favoritt. Fy faen, den er så bra, altså. Jeg gjør jo ikke noe annet enn å bare riste på hodet. Det er jo lealøst og løst, og han slapper i hvert fall av, virker det som, i leddene. De dingler jo som bare det. Han har albuene ganske sånn tett inntil. De hviler ikke her ute som er mer vanlig. I tillegg så spretter den opp med overkroppen når den er ferdig med taket i enkelen hans. Du måtte lange ut veldig for å kunne gå fortest mulig diagonalgang på nesten flatmark. Så derfor så ble man jo gående veldig dypt, veldig langet ut, og det er kanskje derfor du har den virkelig den der å lange ut terminologien. Jeg må få meg til å se litt mindre ut. Jeg er litt høyere enn han. Han har en veldig svær brystkasse, både i bredden og i dybden. Litt mer svai i ryggen. Litt mer sånn bomkasse. Han må kanskje bytte fra brystet. Martin går jo veldig mye med beina i padling. Så jeg må prøve å etterlegne det, og så bruke beina mye. Og så Klæbo, han bare løper. Basic, det er det han gjør, han bare løper. Det er egentlig ikke så mye verre enn det. Så ved å lande på tåballen og løpe som vanlig, så får du da til Klæbo-klimet. Så får han jo mer fart ned, så i det han lander så blir han mye større trykk enn hva de andre som går vanlig gjør. Så han går faktisk med mindre smørning, og som krever at du da må gå med den teknikken. Og så glir du da bedre på flater. Vi kan ta Didrik Tønseth helt til slutt, fordi han er på en måte piken av moderne diagonalgangsteknikk, da. Høy frekvens, veldig høy frekvens. Korte tak med armene. Først har du 50-tallet, 80-tallet, Oddbjørn Hjelmeset, og så har du Didrik, da, til slutt. Man slipper ikke så mye staven lenger, sånn som man gjorde før i tiden. På den måten er sånn, man går mer sånn her med armene nå. Så du går bare både høyere frekvens, du går høyere generelt, rettere bein, og armene blir også da gående kortere. Men Sindre, du har jo, du er ikke fremmed for ski utenom det å imitere. Kan du fortelle litt om din bakgrunn som langrennsløper? Ja, jeg holdt jo på til jeg var 23 år. Jeg tror jeg vant, mine meritter er vel to junior-NM-gull og to deltakelser i junior-VM, tre World Cup-deltakelser. Det er vel kanskje det viktigste å nevne.
under ett. Så jeg er jo samme årgang som Therese og Sjur Røthe, så vi har jo konkurrert opp gjennom årene.